Ja, for nå startet å snakke om Atle Antonsen, jeg klarer ikke å la være på en måte. Nei, jeg må prate om det, for det, sånn der, det var en jævla kjip sak, ikke sant? Men jeg synes bare de kommentarfeltene var så syke, da. For det var så sykt mange kommentarer som var sånn, faen, nå må vi gi oss. Det sånn som skjer når man drikker. Sånn som skjer når man drikker, altså. Jeg har prøvd jævlig mange typer alkohol, da, men jeg er enda til gode å prøve et som gjør meg høyre blitt, da. Jeg bare lurer på om det er for hulsker Antos og sånn, sånn, ja, vil du ha litt sprit? Ja, takk, men ikke over 40%, det får meg til å parodere Hitler, da. Jeg lurer på gutta, går de bort til barn og bare, hallo, bro, jeg skal ha to vodka fremmedfrykt, ja. Det er min favoritt, da, den liker jeg godt. Så de der dumme reklamene, og ikke dropp alkoholen, tenk på barna dine, det er mer som dropp alkoholen, tenk på din somalske nabo. Han fortjener bedre, han gjør det. Og så bare, jeg bare ser på at det var jævlig slitsomt, da, tenk den fyllangsten du får, hvis du blir rasist når du drikker. Altså, det er fyllangsten på ditt nivå. Altså, du våget en morgen, så var jeg, i helvete. Og så er kompisen som sa noe dumt i går. Nei, jeg sa ikke noe dumt, jeg bare, meldte meg ned i siden. Kompisen kommer ned på morgenen, faen, du brente deg, sovnet med pizzaen i ovnen. Nei, nei, jeg gjorde ikke det, jeg bare, det var så jævlig dritig, så jeg tok og brant en koran, ja, så det er...